Hvem faen er Øyvind Bogen, liksom? Ny dag, ny vlogg. Halla YouTube. I dag så blir det litt kjøring på denne vloggen. Da blir det forhåpentligvis litt blårøyk og lyd. Jeg venter nå på min gode venn Øyvind Bogen. Han kommer til meg i dag for å testkjøre sin Nissan Silvia S15 med 2JZ. Han har gjort litt nye ting med bilen som han ønsker å teste, blant annet en pedalboks og litt småtteri. Så da stiller jeg min børneplass, eller lekeplass som jeg kaller det, til disposisjon, som han kan komme og få kjørt litt. Så da satser vi på at han får testa det han skal. Så det blir spennende. Alt er gøy med litt blårøk og lyd. Da får man en liten boost at det nå er sesongen i gang. Dette blir tøft. Øyvind Bogen! Ja. Halla! Klar på test? Er det mulig å burne litt her, eller? Oh yes, alltid! Det er jeg kommet. Dæven gromme hjul og... Enda blitt strøm i også. Flakes på tak og... Faen blir det jordete! Det må man ikke gå, vet du. Vi må henge med deg, vet du. Nei, strøm er litt moro faktisk. Ja, det blir veldig bra. Det blir drittøft. Det er fete lurer, altså. Kom til fete. Er dette grumpelig som det, eller? Grumpelig, da. Hæ? Det sitter i hvert fall fast. Stå, det er pedalboks. Ja, jeg er litt spent på det faktisk, men det virker veldig bra, men... Nei da, det ser jævlig bra ut. Slapp av du, vi ser på deler her. Det er lørdag, det er ikke noe stress i dag. Ah, altså. Simen er da mekaniker til Øyvind. Bare stress og mas, kaller jeg han. Få ting gjort! Det blir bra det her. Tror du det? Så har vi fått ordnet det her. Kuleste mer liv, det er jo skjerm der nå. Få på TPS'en, det er viktig det. Hæ? Få på TPS'en er viktig. Der se. Med logo der, får det jeg også. Er det tøft det da? Ja. Det er grov skjerm det der. Tror du hadde pad, ja? Tror du hadde pad, ja? Nei, for... Pad, ja. Pad er ikke lov. Det er faktisk ikke lov, nei. Karbonfolie og pad er ikke lov. Pad. Det er den eneste jeg bruker, altså. Det er bare å se på YouTube i senga. Ja, det... Ikke det engang, det er barna som skal spille på det. Skal fyre her, da? Fyre her, vet du. Vi tappa listene. Ja, riktig gjort. Du var på lyddemper her, det er ikke lov! Hæ? Du var på lyddemper her, det er ikke lov! Jeg tenkte å være hyggelig med deg, ja. Nei, nei, så var hyggelig her! Motor er det her, Øyvind? 2JZ, ja. Husmorstrim, ja. Ja, det er det. Så liten turbo du har, da. Anders ringte en spesial. Ja, den er fin, da. Ja. Bare smidd innmat og custom kammer fra Ringstam, og så liten turbo som vi bare tørte å ha på, egentlig. Ja. Det blir litt baktrykk og litt sånn, men det er nesten... Skatt den lik som jeg har, du. Egentlig. Faktisk. Men det er sånn null lag, sånn som det er nå. Jeg synes det er et ligg. Ikke så veldig mye lag jeg heller nå, da. Nei, du må treffe det, da. Det har jeg. Du har alltid noen prøvd, jeg har noen. Lett sånn husmorstrykk. Ai, ai, ai. Yeah.
Funker bedre nå. 280 gram vane. Ja, ikke sant. Ja, vi går kanskje. Ja, med 150. Nei, det er gæren. Åh! Dikk! Ja, viktig bort til kjøling. Det bra, det. Ja, det ble noe annet. Oss! Ja. Det var tøffe nye skjermen, synes jeg. Bare layouten, ja. Hæ? Bare layouten. Ja. Ja, det funker, ja. Funker bra? Ja. Ja. Jeg tror det. Det så ut i hvert fall. Hæ? Starta oljekjølegifta nå. Ja. Ja. Da ser det ut som oppgraderingen til Øyvind med pedalboks og ny radiator funker veldig bra. Han har slitt i sjukt mye med temperatur. Og dette jo perfekte plassen for å teste om radiator funker. Liten plass, kommer lite kjøling inn til radiatoren, så det viftene som gjør all jobben. Så kjøringen som han gjorde her nå hadde ikke klart å gjort før. Samme som jeg med min Supra også, det hadde ikke gått, fordi da hadde det vært varmt. Men jeg har også vært radiator eller gjort om litt kjøling på min, det gjorde vi i fjor. Funker kjempebra. Så det veldig gøy at ting funker. Vi gleder oss til gatebil. Det bra, Rune. Ja. Du fornøyd nå? Ja, ja. Han fornøyd i hvert fall. Bra det. Velkommen til studio mitt. Tusen takk. Her er rasebiler og børneplass. Det er helt kongen. Det er helt kongen. Nei, ja. Dette er, her har du fått et grønt oppere, faktisk. Hvem er du? Jeg er Øyvind Bogen. Ja, norsk driftingfører. Prøver å henge på med deg, da. Vi har jo hatt noen fighter opp igjennom, vi da. Absolutt. Vi har jo helt tilbake til 2016, når du begynte å kjøre. Så ja. Møttes vi i topp 16. Ja. Slo du meg nesten. Var litt stressa, visste ikke hvem du var. Og det som er så komisk, som jeg snakket om før, at hvem faen er Øyvind Bogen, liksom? For jeg tenkte at han er ny, vet du. Han er ikke jeg stresset for. Men etter det så ble jeg stresset. Så jeg husker det enda, da var jeg helt fersk i game, og jeg husker jeg møtte deg da i topp, om det var topp 16 eller topp 8, og jeg husker jeg sto i line-upen, og jeg liksom prøvde å titte over på deg, og liksom hilse og greie, du bare, hvem faen? Du satt liksom med sekkesel, kasse og semislik, så jeg satt med bare gammel drær, da. Og da husker jeg liksom, det var kult når jeg da liksom klarte å kjøre bra mot deg, da. Og det ble lagt ut et kult bilde av det på Facebook etterpå, som jeg chaser deg ganske bra, liksom, og jeg var kjempefornøyd med det. Så kommenterte du liksom bare, dagen, det her, dette kommer til å bli en fæling til å kjøre, liksom. Og det var litt gøy å se den motivasjonen at du da, som var en superkjendis for meg, da jeg tørte ikke å prate med deg en gang nesten, at du liksom kommenterte det til meg, det husker jeg, det var et veldig kult minne fra den tiden, liksom, da. Og det tok jo ikke lang tid før vi fikk kontakt heller. Jeg husker ikke helt når det var, men vi ble... Det var jo når iskjøringen begynte å dra i gang litt, tror jeg. Det var det nok, ja. Så ble jeg litt bedre kjent, og nå har vi egentlig blitt bestkompiser. Mm. Må kunne si det. Så nå fighter vi, og jeg får mye spørsmål på TikTok, liksom, hva synes du om Øyvind Bogen? Er dere venner? Er dere sånn? Og det er som vi er alltid venner, men vi er konkurrenter på banen. Og, absolutt. Og sånn som det var nå i STS siste runden, så var det jo så gøy, for at vi drømte om å stå i finale sammen. Og det skjedde. Ja, det var helt... Men det som er så rart da, at under hele stigen,
så var jeg, eller da var jeg supernervøs og møtte alle. Men så møtte jeg plutselig deg, så ble alle nervene borte. Yes. Og det mener jeg, jeg var ikke nervøs i hele tatt. Og når jeg ikke var nervøs, da gjorde jeg så sykt mye feil. Så du må ha de nervene. Slipper ned vakta litt, liksom. Ja, og det var ikke sånn at jeg var ikke nervøs for at han slo, ja. Det var ikke det, men det var sånn der, faen, nå skal jeg kjøre mot bestkompisen min. Liksom. Nå driter jeg i nesten hva som skjer. Ja, og man kommer så i flyten, når man, det er liksom topp 32, topp 16 er det verste. Og når du kommer litt oppover, så blir man litt mer varm i trøya. Man har vinnet litt, du får veldig skjørt litt, liksom, da. Og når du da står i finalen da, men når jeg da fikk vite, jeg kom liksom til finalen først, og så var du i batteren etterpå. Mm. Og vi sto opp i hoppiten da, og liksom de ropte opp Ringnesen som skulle videre, og vi bare, det her kommer til å bli så kult, og jeg synes det gøy å konkurrere, og jeg selvfølgelig jo super konkurransensikt, men jeg også veldig opptatt av at publikum skal ha et kul show. Absolutt. Og jeg visste da at i den finalen her nå blir en verdig finale på Rudskogen da. Mm. Vi begge gutta herfra, og jeg hadde alt av familie og venner var på tribuna. For å kjøre da foran fullsatt tribune på Rudskogen på hjemmebane mot deg da, bestekompisen min der da, det kommer til å sitte der langt inne, tror jeg. Og så slår jeg da faen meg. Og så er det det som er sånn grunn, det er jo ikke bare oss, det er jo team også. Og de ble jo bare, fy faen, endelig møtes det, de har snakket om det i så mange år da. Ja, ja, ja. Og så møtes det, så all dialog i team og sånn var jo veldig, veldig, det var superspenning da. Og vi på en måte visste hvordan biler oppførte seg mot hverandre, vi vet at biler har sånn cirka likt, det blir ikke noen sånn super overraskelser da. Nei. Og da er det så gøy å bare kunne klemme til og ja, gi publikum det showet det fortjener når de har reist på gattby. Så jeg hadde jo 2-1 mot deg, så nå er det jo, det... jo 3-1 nå da. Blir det? Nei, 2. Og så blir det? Du har slått meg 2 ganger, og jeg har slått deg 1 gang. Ja, stemmer. Så du leder fortsatt med 1. Gjør det, ja. Jeg har noen breislader på deg heldigvis, jeg tar litt der. Så har du litt Super 3, så faen. Så det som er så gøy er jo Super 3, vet jeg veldig at dere har lyst til å slå oss i. Og... der har det vært noen fælinger, altså. Det har vært veldig bra. Det har vært fra dag 1 med deg og Fredrik og Ola har jo vært en... det har vært en helt annen... de første 3-4 årene var det bare en helt annen liga. Folk hadde jo ikke sjans. Og så har folk lært litt hva dere har gjort, og tittet litt på videoer, og herregud, det er Andreas som sitter i mange timer på kvelda hjemme, og studert hva er det de gjør her, og hvordan veksling gjør dem, for det er jo konkurranse da, jeg har jo lyst til å slå dere liksom. Vi har jo, jeg husker jo den TV2-serien som ble filmet, så ser jeg jo etterpå, så sier jo Fredrik at han ville håndplukke den beste sjåføren han trodde i Norge, så sier han at det er Ola Jæger og Tor Anders Ringnes, det er veldig gøy å høre det, for da ble jeg faktisk litt på gråten. Det skjønner jeg. Og så gjør vi dette her da, og vinner, og var jo i det gledesruset som faen, og dagen etter så mister jeg bilen, og da trodde jeg faktisk at karrieren min var over, for å gjøre en så grunn konkurranse og vinne sammen med de gutta, og vrake bilen. Tenkte at nå er det bare over, men fikk det sammen igjen og kom tilbake, lånte bil året etter. Da kjørte jo dere. Ja, ja. Hver plass fikk dere da, husker du det? Vi har 1 tredjeplass og 1 andreplass. Ja. 2 andreplasser her faktisk. 2 andre faktisk, det har du, ja. Vi steppet inn for Team Rimax i fjor. Mm. Nei, du bygde deg opp igjen og bygde jo 1 bil til, og nå har du jo virkelig... ja, det er det grommeste bil i Norge, egentlig. Ja, jeg synes i hvert fall det. Det er jo gromt, men jeg føler jo litt savn etter egenskapen fra GT86-en. Den var nok litt bedre å kjøre. Ja. Men han blir bedre og bedre nå, bare den nye kløsjen vi har gjort nå. Mm. Det er jo en tung bil å få bra. Ja, krever mye mer kunnskap kontra bilen min, liksom. En S15, et S-chassis, liksom. Er på en måte, det er så utprøvd, da. Så det er på en måte bare å... alle delene får du kjøpt i hylla, det er bare å skru det på, og så funker det. Absolutt. Du får oppsettet, får det liksom på nett, og så har vi selvfølgelig jobbet masse med det vi, og jeg og Simon, mekanikeren min, vi har jo vekta og balansert, og herregud vi holdt på. Mm. Så det er jo en enklere bil å få bilen min til å bli god absolutt, å kjøre. Absolutt. Og jeg har jo kjørt S-chassis selv for mange år siden, og det kjører seg mye av seg selv på en måte. Men det har jo lyst selvfølgelig med sjåfør nå, men hovedsaken med min da, er at du sitter veldig langt tilbake. Mm. Veldig, veldig vanskelig å treffe tangeringspunktene med rumpa, føler jeg da. Føler at det er mye nærmere enn du tror, selv om du er langt ifra. Yes. Så det er... det skjønner jeg. Det er grom satt opp. Jeg kødde med det hele tiden med deg, at bilen min er jo grom, den, og da, alle de riktige delene, liksom. Men det er liksom, det henger og dynger litt her og der, da. Men det er de riktige komponentene, og bilen funker utrolig bra, men jeg drømmer om å kunne rive den bilen helt ned, eller sette den på hylla, og så bygge en ny, som liksom er det samme standard som din, da, liksom, det er alle detaljer, alt er tenkt på, det er bare drømmen, det, men det er den kuleste bilen, står øverst på pallen. Det sa Fredrik Åsmøte meg en gang, og det er liksom det jeg har tatt litt til meg, så jeg har fokusert mer på det, men jeg merker det nå at det har vært gøy å ha en skikkelig, kall det liksom, ordentlig grom utstillingsbil, som også er en grom konkurransebil. Jeg legger jo mye tid og penger i for at det skal være litt ekstra, eller det er jo ikke så dyrt, tror du det pent, sånn egentlig. Nei, det er ekstremt mye tid bare. Ja, det er jo det. Du skal liksom sende delt lakkering, eller sånn, vannpolering og litt sånne ting, men jeg liker å gjøre det. Sånn som den bilen her var jo helt ned, og vi vannblåste den under, Carlsen sandblåste, eller... vannblåste han opp en måte, og gjorde det helt ned, lakkerte opp og begynte et ordentlig scratch for å få bygget et ordentlig chassis som ser pent ut. Da. Det har blitt ordentlig grom, faktisk. Det er veldig, veldig moro. Ja, så i dag så har vi vært og testet, jeg har byttet radiator, jeg har slitet litt med litt kjøring de siste årene, så
så fikk jeg låne plassen her I dag, testet, så det funket helt sinnssykt bra. Så jeg måtte den I pedalboks, for det har også vært bare jall, så vi tar liksom litt hver gang. Så det ble altså kjempebra. Så det helt kongen for å komme hit og teste litt. Det moro å liksom begynne et sted, og sånn som jeg liker da, det beste jo å sette seg en bil som funker med en gang. Mm. Sånn som GT'en egentlig var, der gjorde jeg ikke som en ringer. Men med nye nå så må man prøve å teste litt mer og mer og mer, sånn som du har hatt et jalla-pedal-oppsett før, som jeg klager på. Og nå har du fått av noe som dritromt, og det, da kan du liksom tenke litt mer på kjøringen I stedet for å gå ned og hente den gasspedalen igjen. Ja. Sånn. Ja, det har ikke vært bra faktisk. Så det greit å bruke litt kroner og tid på å få satt opp sånne ting riktig. Og jo mer man utvikler seg som sjåfør og til å begynne med de første 2-3 årene, så man bare fornøyd, bare så lenge det spoler og det går, og man får brent og dekk liksom. Men så blir man jo mer og mer nerd på ting, ettersom hvertfall vi da, som, har, som liker å konkurrere og har lyst til å vinne da. Da må man jo finne ut hva de siste småtingene, for når du liksom har lært deg å sladde, så det greit, men så skal du begynne å finplukke på alt, og da liksom... Da må den bremsen ta der, I stedet for der. Gassen må være sånn og sånn. Styringen må være der. Du begynner å bli... Ja, du begynner å være litt mer pirkete på ting, da. Du kan tenke deg de som driver ordentlig med verst motorsport. De sitter jo mye tid på dette greia her. Og mye av drifting folk I Norge gjør ikke det. Og det synes jeg synes det litt feil. Man må... Drifting også en grom sport. Mm. Og gromme biler, så du må ta det ned til fingerspissene hele veien. Det det jeg prøver på, da. Ja, det merker vi jo nå som vi har på en måte gjort veldig bra de siste 2-3 årene nå, så det I... Det liksom I detaljene å ha bra folk rundt seg, og ha et bra team som fungerer, og ha, det tuller med det hele tiden, den som vinner mest I motorsport den som strammer bolten sin oftest. Mm. Og det ikke tull egentlig, for det mange ryker ut på grunn av den slangen, fløya, den bolten løsna, det knakk, ting som kunne vært unngått. Mm. Men da må du ta de 2-3 timene verste, stramme alle bolter, ha en mekaniker som følger med, som klarer å se ting, som kanskje, trenger ikke å være på bilen heller, men kanskje han bare ser det fra avstand. Oi, nå gjorde han det. Kanskje han så det på en inboard-video. Oi, hvorfor var den sånn? Og så går han og sjekker det før det har skjedd. Da. Og det krever et enormt bra team I bakgrunnen. Da. Som også du har fått nå med Rune og Ariane, dem som med deg, og jeg med Simen og Cecilie og mutteren og alle som med meg. Så det krever mye å være I toppen, kan du si. Det fort gjort å overse. Hvis du har en full dag med mye kjøring, så tenker du på kvelden at nå skal vi digge og slappe av og spise mat og sånn. Bilen funker jo. Og det Rune pleier jo gikk opp bilen og sjekke over, og så sier han at diffskruen var løs faktisk, liksom. Ja, ja. Og det tenker vi på for bilen har fungert. Yes. Og så hvis jeg hadde kjørt kanskje neste dag, så hadde den skruen hoppet ut, og så hadde det blitt dritt da. Så han går over hele bilen, og jeg sier kom og spis liksom, men han skal gjøre det først, og så... Ja, bilen må være ordentlig skrudd sammen. Det må det, og det forskjell fra de som faktisk vil dette der, enn de som kanskje gir litt. Ja, for absolutt. For dessverre så det noen av dem også. Ja, jeg har også sagt at det hvor man har lyst til å være, og skal man bare, man kan ha det kjempegøy, og bare, merker du bare når vi på isen og kjører, hvor mye mer laidback det da kjører du kanskje, åh, det noen som har løsnet av en bolten, så tar du det der og da, det litt mindre effekt, det litt mindre som skjer, det ikke så kritisk da, men med de bilene nå på det, så fort som det går, og så mye effekt som ute og går, jeg kødde med å kjøre på rusoen, når jeg kjørte mot deg I finalen, og kjører vi med 900 hester og 1100 newton liksom, og du orker ikke å spole lenger på femtegir, det går så tungt, det så mye grep. Og det en stor påskning på bilen kontra når du kjører litt frikjøring og bare skadelig gøy. Da. Når bilen satt opp for hvert konkurranskjøring, så det ikke spesielt gode kjører, for å si det sånn. For det da går det fort. Det som ikke kjenner til drifting, de tror at vi skal kjøre på noen glatte, lette hjul, og at det skal spinne mest mulig. Så når jeg sier at det går nesten like fort som time deck, og det sitter dritbra, vi kjører på feite dekk, liksom. Liksom bare, å faen, gjør dere det? Ja, men det går fort. Og de som har sittet på, det sånn der, å fy faen, det går så fort, ja. De ser ikke når de sitter på sidelinja, altså. Bilen kjører jo kvartmila på 10 sekunder, og så skal du dra I brekken når du kjører målstrekken 200 kilometer. Det synes jeg en bra forklaring av Von Gitten Jr. Sa det en gang. Vi kjører kvartmila på 10 sekunder, og så 10 sekunder fort på kvartmila, liksom. Og så drar vi brekken når du passerer målstrekken, liksom. Ja, det gromt. Det går fort, og jeg synes det kjempegøy å kjøre fort, samtidig som det måtte gøy å lage et... Det må være bra show også. Absolutt. Og I år, så, eller du fikk jo med deg strøm på laget I fjor til Oslo Motorshow, og da ble vi litt fristet av det, og vi har jo stått sammen nå på Gattbil, vært I, kall det ikke team, men liksom ja, delt telt og... Vi kaller det litt team, egentlig. Ja. Vi har både forskjellige partner og sånne ting, men vi deler telt, og mekanikere våre kan jobbe litt sammen, som har fungert ekstremt bra. Veldig bra. Ja, som sagt, du og Andreas har virkelig... Vi har steppet opp, synes jeg, de siste... I fjor, når vi sto sammen, det ble en veldig bra trio, synes jeg. Du så jo hvor alle folka kom her nå. Det var mye folk hos oss, både på dagen og på kvelden. Utrolig. Og det har jeg veldig lyst til å gjøre mye mer av I år. Få folk bort oss, og vi selger merch og har autografsigneringer, og jeg synes det gøy å prate med folk som faktisk skulle reise med gattbil og bruke pengene sine på reise med gattbil og se på vi kjører, så synes det gøy at folk kan få komme bort, se på bilen og prate med oss, og få den opplevelsen der, da, som vi synes var gøy når vi
startet med da. Absolutt. Og bilen din ble jo dritfett med din jula, det jo... Ja, det ble jeg veldig fornøyd med. Det mekanikeren min Simen som har valgt dem. Når du fikk strøm i fjor, så kødda vi litt om det, at det var gøy å få strøm på laget vi også. Mm. Så vi har pratet litt med strøm over vinteren, så vi fikk den avtalen med den vi også. Team Sørby, både jeg og Andreas. Så jeg har valgt disse følgene her. DS05. Synes de er sinnssykt fete. Får de litt forskjellige farger, men bilen min har veldig sånn japsestuk med de svarte splitterne og den svære vingen. Den sitter ikke på nå, men den kommer på før løp. Og vi har på en måte veldig den JDM, kall det en 90-tals Japan-stil. Og da synes jeg de felgene kledde bilen utrolig bra. Hva gjorde det? Så jeg var litt skeptisk, men når jeg ser dem på bilen, så er de faktisk... Ja, jeg trodde de skulle se små ut, men yes, det er mye... Yes, jeg trodde det. Men det ble bra, og det ser litt mer sånn originalt ut. Da. Jeg liker på en måte at bilen ser ut som en... Som en kul veibil, liksom, da. Måte, det er hele lamper, kule hjul, at bilen både ser det, presentabel ut. Da. Det har blitt utrolig fornemmelse, og så fresha opp litt ny folie på taket og fiksa litt små detaljer. Så er bilen min egentlig den samme som har vært de siste årene. Vi fant liksom virkelig oppskriften for en 2-3 år siden, bytta vi datasprut og fikk ordnet siste rene. Bygget vi ny motor i fjor, som har fungert ekstremt bra, Anders Ringstad som har bygd. Vi har diskutert det mye frem tilbake med turbooppsett og alt mulig. Jeg kjører jo en veldig liten turbo, kjører en Garrett G35 900. Som egentlig alle sier er litt liten, men det er 3-liters motor, og det er ekstremt bra respons. Det er nok litt baktrykk, og det stopper på 900 rester, men det er ekstremt kjørbart. Jeg føler nesten at jeg kjører V8, liksom. Det er null lag på en måte. Jeg blir jo helt kvalm med å prate om turbo-oppsett, for jeg har vært... du har holdt på litt. Begynte jo faktisk med den turbo du har der. Yes, men den ble litt liten på din, så man trekker meg 4 liter. G35050 heter jo den, yes. Og den ble jo for, den ble alt for trang. Ja. Og så var det Vidar, må ha stor turbo, og det ble satt på en kjempestor G42-1200, og den leverte jo bra med effekt, men var jo turbolag som ut av helse. Og det var da vi merket det veldig også, når vi var på Elmia i fjor, og natt til 1. mai, så fikk vi liksom satt bilen min ved siden av din veldig liksom i samme banen, samme dekk, i fullt konkurransespekt da. Ja. Og da hørte du liksom forskjell når du kjørte med den store turboen da. Bilen min som bare følte at den spratt rundt på banen, mens du sleit litt mer med... Stemmer det. Du hørte at du liksom måtte jobbe litt mer og kløsje litt mer og sånn da. Så jeg var veldig oppgitt. Jeg brukte mye tid og veldig mye penger. Det var flere ture i bremsebenken og Vidar og sånn som skal ha betalt. Men når vi tok den G900 som vi har på nå, så føler bilen helt perfekt. Nå er den jævlig sterk, kommer til gild. Du hører jo at han er en helt annen bil nå. Nå er den bra. Så det har mye å si, så folkens, hvis dere skal sette opp turbo, så er det ikke bare ta det alle sider. Nei. Undersøk litt og høre på dem som har peiling. Og, ja, det er vanskelig. Det er jo også det er jo mange som bruker Precision. Andreas bruker jo Precision, ja, ja. Og det funker jo kjempebra. Jeg er jo helt sånn typ Garrett-mann, bare fra dagen. Ja, jeg jo, 100%. Men jeg har trua på Precision typ 68-70 som mange bruker og sånn, men... Vi bytta jo fra den gamle GT35, den gamle lastebilturboen hadde jeg på min, til den her, som er som samme spekk enn turbo, liksom bare i neste generasjon. Da. Og da var det grenrør og annen turbo, og når vi dro i bremsebenken da, så trodde han tuneren, det var Christian Halvorsen den gangen, som han trodde at jeg hadde portet toppen og byttet kammer og alt mulig, for vi fikk 125 hjulhester mer, bare på å bytte grenrør og turbo. Da. Samme størrelsen, men bare ny teknologi da. Det er jo vinkel på bladene, antall blader der. Men da er det spinklere enn en GT35, tåler mer hjuling, den tåler at silikonslangen løsner og sånn. Så igjen er man, kall det i innstegsklassen, om man begynner å kjøre drifting da. Det er ikke noe vits å kjøpe en sånn turbo for å bare spole ut rundt på gatenbil, for da den er mye mer sårbar liksom da. Den gamle turboen kunne gjøre hva du ville med. Vi så forskjellen, vi plukket opp den turboen jeg hadde, plukket den opp og så på aksletjukkelser og blader og sånn, og det er jo superspinkelt i forhold, så det er jo det som gjør at det fungerer bedre da. Går lettere rundt. Det er ikke noe annet å si. Det skal mye til for egentlig å knekke en turbo, sånn som du gjorde jo det når den slangen hoppet, yes. Men da er jo det, da blir den overspinnet, og da ryker den jo. Yes. Men det hadde den gamle turboen at det tålte. Det kan hende. Men det tålte ikke den der. Nei. Men igjen så er det da, når man skal man på toppnivå, så må man jo ha, igjen som vi snakket om, nå begynner man å bli pirkete. Ja. Når man vil jo ha det siste lille liste. Absolutt. Litt som at du har byttet kløsj nå, bare for at du synes at kassa var litt, du fikk prøve bilen min, og oi, den var litt annerledes, hva er forskjellen? Ja, det er Samsonas i den, og selger med den, som er supergrømme girkasse i begge deler. Men det ble forskjell, altså. Nå fikk jeg jo gira fra første til andre. Det yes. gjorde jeg jo ikke før. Mye turtall. Jeg tenkte, hva liksom, skal jeg prøve, liksom? Og bare smakker jo rett i gir med. Yes. Det er ganske sjukt, altså. Så det er stor forskjell. Så jeg spurte jo Helge over hva han kjørte, og han kjører jo litt som jeg gjør nå, da. Fireplata ja, dilten, med den pumpa som vi fikk av deg i dag. Ja. Og han sier at nå kommer du til å merke superforskjell, og det stemmer, da. Ja.
Så han også sitter jo inne med mye erfaring på motor. Ja, og Tellinger har mye erfaring. Ja, skikkelig. Og alt det Christer og de har gjort opp igjennom med bilen, og kjører og lysgass blant annet. Ja, ja. Jeg så filmet han testkjøring i dag faktisk, og den bilen høres superrapp ut. Den er verst den er faktisk. Grob. Den er skikkelig grob faktisk. Jeg så noen bremspapir jeg håper med. Vi samarbeidet mye med han og Christer når Christer var i full form. Mm. Og da så jeg noen papirer de hadde fra bremsebenken med det oppsettet de hadde lagd. For Christer har forsket veldig mye på bilen til å velge. Da. Ja. Med kammer og turbor og porting og hold på da, og lysgass. Og den er først. De har jobbet litt. Ja, den er reklamer faktisk. Så det er kanskje noe av de grommeste togetestene som vi har her i Norge med tanke på oppsett og respons og alt det greiene. Jeg tror det. Absolutt. Jeg mener at både det oppsettet du har nå og det oppsettet jeg har nå er veldig... Det er to forskjellige, 3,4 liter og 3 liter i forskjellige turboer og sånn. Det er litt hva man liker. Og, ja, din høres jo kjemperapp ut den. Jeg kan jo sikkert ha noen hardere kammer blant annet. Den er jo modera trimmet kontra din sånn egentlig, med tanke på kammer og... Men det er jo ikke noen harde kammer enn heller. Jeg vet faktisk ikke hva det er. Det er Anders Ringstad som har slippet dem, og han ville ikke avsløre hva det var. Nei. Men jeg hadde BC272 før. Og Ringstad sa det ikke noe høyere løft på de nye kammene, men det bedre durasjon, mer riktig durasjon til den 3 liters toresetten med den turboen vi skulle ha, alt det som spekka riktig da. Ja. Og den da tidligere i gang å levere mer effekt enn de BC-kammene da. Stemmer. Så er det gøy å se at gutta som, og det gjelder jo alle, både Anders og Vidar og alle, det gutter med peiling liksom. Absolutt. Så hvem man ender opp hos er kanskje litt tilfeldig, men høre på den man er hos. Jeg har vært hos Anders, du har vært hos Vidar. Begge deler funker helt sinnssykt rundt. De har hver sine teorier om ting, men gutta har skrudd mye motorfør, liksom. Ja, ja. Så det er ikke noe fasit på motorsport, for å si det sånn. Det er mange verterommer, altså. Jeg hadde jo lyst til å bytte til penere, grommere innsug på min. For jeg har jo et Hypertune-innsug til 30 000 ligene sine. Så spurte jeg Vidar, jeg har lyst til å ha på det, liksom. Han bare, er du dum, liksom? Og det er sånn, ja, men det er kult å se på. Ja, det er kult å se på. Men nå har du brukt så mye penger på turbo oppsett og så mye dritt, da. Og så skal du, for å få tidligere ladetrykk, og så skal du sette deg på det, så du får 700 senere, liksom. Mm. Og det er sånn der, sier til meg, når du skal ha drag og 15 rester til 2000, da setter vi på det, sånn. Ja. Så spurte jeg, har du prøvd dette, liksom? Er det i teorien? Tro meg, jeg hadde ikke sagt det hvis jeg ikke hadde prøvd det. Mm. Så de sitter inne med mye tal og mye kunnskap i de årene de må drive i, og vi der har vært kjempebra. Jeg begynte å bruke han i 2015, og det har jo ikke vært noe feil. Motoren har gått i 5 år. Mm. Ja, det er helt sinnssykt. Ja. Motoren min har liksom gått, jeg har kjørt liksom 3 år om gangen, og da når jeg overholdet dem hos Anders, da, så har jeg liksom bare pakket dem om. Mm. Bare nye lager og pakninger og sinneringer, liksom ikke noe som har vært ødelagt på en måte. Nei. Og det har jeg gjort da 2 ganger, forrige den står fortsatt på verste. Den har da gått 6 eller 7 sesonger, den motoren, og er fortsatt like fin. Ja, ja. Så det er helt utrolig. Tar man vare på tingene sine, så, men igjen da, det er å ta vare på det. Fatteren sier det hele tiden, jeg sier at det er flaks liksom det går, men fatteren bare, det er ikke flaks. Jeg ser hvor mye det blir tatt vare på og serva, og dere sjekker temperaturer, tar ikke noen sjanse på ting. Nei. Og da ting holder, husker Anders sa det meg en gang, og det er, det er 3 ting som er viktige når du bygger rasbilmotor, liksom. Det er temperatur, temperatur og temperatur. Det stemmer jo. Driter du i temperaturene, lar du vannet bli litt varmt, lar du olje bli litt varm, det lever til jeg bare... Ja. Vidar sa det til Andreas en gang, det er en tikkende klokke når den motoren blir startet på første gangen. På et eller annet tidspunkt så blir den ødelagt. Mm. Så det er bare hvor hard den grafen er ned, hvor mer du tar vare på det. Tar du mer vare på det, så holder den grafen ned. Bytter mye olje blant annet, da. Det er jo, noen er jo litt mye start og stopp og sånn, blir mye etanol i olja. Skummelt å kjøre med da. Hvis man bytter rolle etter hvert gatebiltreff, så er det innenfor. Absolutt. Jeg hadde faktisk en lang prat med Yngvar fra Rimax om det her om dagen. Jeg og Andreas, han var innom verste og leverte litt dårlig til oss. Vi kjører jo Rimax 960 begge to. Mm. Og han pratet mye om det. Der er det mange som har havarert mye motorer, fordi Rimaxen 960 er grunn på det. Ja. Den er liksom konstruert for å få ut et annet mest mulig, men er det mye kaldstart? Hvis du, igjen folkens, hvis dere kaldstarter motoren deres mye, det sa Yngvar til oss spesielt. Hvis det er mye kaldstart og de reiser på gatebil, bytt olje da når du har kommet, helst når du har kommet på Fram, gatebil. Mm. Hvis du har et verste der med å flytte bilen min rundt, starte den og stoppe den og sånne ting, hvis jeg starter bilen min, så går den varm. Jeg starter den veldig sjelden. Skal jeg dra den på hengeren på verste, så vinsjer jeg den på hengeren. Jeg fyrer den ikke opp bare for å kjøre på hengeren, liksom. Og hvis jeg må gjøre det, fordi det er tungvint å flytte den eller døtte den eller hva som helst, så la den bli varm, så du ser det begynner å dampe av åndinga, og da er du good, liksom. Ja. For vi tok en test på det i fjor, med den gamle motoren før vi bytta, så sto den på verste vi holdt på, da flytta vi den rundt. Sikkert 15-20 ganger i løpet av 14 dager. Så da jeg tappet den olja da, før vi dro på gatebil, det var helt sinnssykt. Så selv Rimaxen da ga seg da, for det blir som, det er så mye fuel det får da, ja, ja. På kaldstart. Og som Yngvar sa, hadde du reist på gatebil med den olja da, da hadde du ikke havarert, men da hadde du slitet motoren ekstremt mye mer enn du hadde gjort med fersk ny olje da. Så det er liksom partytriks altså. Mange som skriver til meg liksom, hvis de har noe TikTok live eller et altså, fyr opp motoren, så sier jeg at du skal ikke starte en motor sånn som du sier nå da. At det liksom, er det farlig? Jeg sier det. Det er mange som ikke skjønner det at en vanlig veibil kan gjøre det med. Kan du starte stoppe? Men det er som får så mye fuel da, hvis det er oppstarten, så renner rett i olja. Yes. Så det er ikke bra.
Jeg ser på min nå, vi har forsket med noen catchtanker eller sånn nå, og så fort oljetempen passer 70-75 grader, så bare står dampen ut av åndingen, liksom. Og det regn etanol, liksom. Mm. Så på 70-80 grader så begynner det å skje, liksom. Så få oljetempen på 100 i løpet av kjøringen er absolutt anbefalt. Ja, nå kom sola ut her også, det ble jo helt nydelig, da. Deilig, ja. Å, dægern, ja. På sommeren. Ja, Team Sørby, de har jo med Sørby utleie på laget også. Det har vært tre år. Vi er sjette år i år. Sjette? Faen, det er 10 år, da. 2019 var første året. Ja, det har vært veldig stas. Det var liksom når vi fikk med de, vi fikk litt mer budsjett og litt mer kjennskap med de gutta, og da åpnet seg mye dører, og da ble det virkelig noe helt annet. Da brukte vi et par år på å stable ting på plass, og de har vært trofast og vært med hele veien. Mm. Så det har vært et utrolig bra samarbeid, og ja, nå føler vi bare sånn at vi har kommet dit vi har lyst til å være. Ja. Har både jeg og Andreas har to gromme biler som fungerer ekstremt bra. Har et bra team, og er veldig fornøyd med det, altså. Mm. Så det er utrolig bra. Moro, og så er det ekstra moro når vi står på en gatebil, så har det vært mye pokal her i teltet vårt. Det har vært mye pokal. De siste to årene, jeg må klippe armen mange ganger, jeg føler at det er... To år siden jeg satt på gatebil og tenkte bare, åh, tenk å kunne vinne i Breisland en gang, liksom. Det hadde vært. Det har du gjort noen ganger, da. Det har jeg liksom vinnet i nå, og vinnet i fem ganger på Utskogen. Ja. Og det jeg ser pokalene på verset, liksom, så tenker jeg bare, hvordan er det mulig? Men det er bare mye hard jobbing, og bli kjent med folk, og knytt bånd med folk, og bare, ja, masse hard jobbing. Det er ingenting om gratis. Og Breisland er jo gøy, for at det der er så sykt mange med. Det er opp plutselig 200 pluss i sjåfører. Ja, ja. Også på Vålebanen, der vant jeg i 2022 og 2023. Ja, takk. Jeg stod på andreplassen begge gangene. Stemmer det. Og så vant vi jo Super 3 på Rudskogen i sommer i fjor, for femte gang, og da vant du Breislanden. Ja. Så fikk jeg andre plass i september mot deg i finalen på STS. Så vant jeg Breisladen, for du sa at du må bare... Du er for feig, sier du. Du bare kom til meg. Du er for feig inngangen, og jeg bare ble sur på deg. Så faen, jeg gjør jo det jeg kan, da. Tenkte jeg sånn, faen, skal han fortelle meg? Og så ble jeg litt sånn, skal faen meg gi deg inngangen, tenkte jeg. Og det gjorde jeg på de tre rømmene. Det er det sykeste Breisladen jeg har sett. Så det var, jeg sitter og ser på filmen, og det er... Og de rønna der, jeg sjekket fra tidligere år tilbake også. Det er ingen andre enda som jeg har sett... som har hatt en jævlig inngang mot i dekka. Ja, det var gangster, så jævlig breit. Tre rød. Det er så sprøtt, for jeg liksom, da har liksom vinnet noen ganger, og man vet hva man skal gjøre. Ja, ja. Men så er det sånn, og så var dekka, der begynner det å bli så hårfint, da, når du skal presse det så på maks, så kan det liksom, være litt kaldere i asfalten, kanskje du kjørte med dekk, når du kjørte med bare varme opp litt en gang tidligere, så dekka var litt annerledes, og du har så kort tid på det, før du skal kaste den inn, altså, ja. det er så små marginer. Det er det. Når du skal, man kan kjøre bra, men for å få den skikkelig wow-faktoren, liksom, da må alt klaffe. Det, kommer du liksom litt skjevt ut av den burningen i starten eller et eller annet, så er det screwed, og så blir det helt feil. Jeg kjente at jeg var liksom litt giret på, liksom, nå skal jeg faen vise dem, så var jeg litt forbanna. Liksom. Og liksom, du sa liksom, jeg er for feil. Jeg gikk ikke mye for feil. Liksom. Nei. Og jeg liksom hørte liksom, når jeg var ferdig med den rønne, så liksom bare så hørte jeg på spikeren, ja, tilbakemelding liksom, det er bare, og jeg renner på radioen bare, fy faen, det er det sykeste liksom, det går ikke å gjøre det, så gjorde jeg det to ganger til, altså det var... Steffe Gullager sto jo på indre bane, og filmet nedover, så han sendte meg bare film når vi før topp tre da, så jeg fikk, nå må du dra den opp på hatten her, for nå er Ringnesen i Sigel liksom, og så sendte meg film av deg da, hvor nærme du var, så jeg bare... Liksom, da var bilen bare helt nydelig, og da følte jeg at nå... Vi hadde kjørt så mye den traséen dagen før opp i STS-en, ikke sant? Så det var moro. Ja, det var en kul helg, faktisk. Nei, da var det pall på pallplass da også, så det var moro. Nå er det gatebil Våler. Våler. Som er første. Ja. Litt nytt oppsett der i år. Mm-hmm. Skal kjøre Big Entry, eller vi kaller det Backwards Entry da, men gatebil vil ikke si det, for da kommer det til alle til å havne i samfellet oppe her. Vi vet ikke helt hvor på banen det er, men vi har noen tanker om det, så jeg tror det blir sinnssykt rom for alle som kommer dit. Mm-hmm. En litt ja, litt nytt konkurranseoppsett, og vi har vært veldig pådrivere for det. Mm. For igjen, for å gjøre det mest mulig spektakulært for publikum som kommer og bruker pengene sine på å sitte på tribunnen her og se på oss tullinger drive. Ja, men vi er jo sirkusartistene, så vi må jo gjøre det beste for publikum, hva de skal komme og se på. Ja. Det er liksom, vi kjører det fett uansett. Ja, ja, ja. Så det er samme, men vi må gjøre noe så publikum sitter der faktisk og sitter på tribunnen og følger med. Så det tror jeg blir sinnssykt rundt, og så blir det da en topp 16-stige på lørdag, som blir trekt på forhånd. Så før vi reiser på gatebil, så vet vi hvem vi skal møte, det er også veldig gøy. Da kan man jo kødde litt med hverandre på sosiale medier og hype det opp litt. Litt samme som hvert i form av drift nå. Vi vet hvem vi skal møte, og igjen, da blir det et kjempeshow, har jeg kjempetra på, det blir litt mer komprimert når det bare er topp 16, ikke noe kval, ikke noe annet måte sur. Da er det rett på show, og igjen da, for publikum da, så vil det bli... Da håper i hvert fall jeg at det kan bli en kjempespektakulær kjøring, liksom. Ja. Vi kan jo ratte bil, liksom, men dekk kan være likt. Det er mye
kall det vanlig publikum ikke ser bak sceneteppet da, med, med dekk og forskjellige oppsett som folk kjører, som har ekstremt mye å si på, på hvordan kjøringen blir da. Absolutt. Mange gutta er gode til å kjøre assebil liksom, men, men har du for dårlig dekk, så har du ikke sjans. Nei. Det har jo vist flere ganger at de, de gromhjulene, sånn som Ekstremdekk og Valino og sånn, møter Teknova eller Selund, det funker ikke, sjans, det går ikke. Sjans, nei, så derfor er jeg veldig for, sånn som jeg har snakket om så mange ganger, i driftingkonkurranse, samme type dekk. Yes. Eller i hvert fall tre typer med samme dekkbredd. Ja. Så det er jo gøy. Vi reiser til Tyskland også, Jarn Drift King, og der også gjør de det samme der. Ja. Samme dekka, eller det er tre dekkleverandører, men de tre dekka er på en måte så nærme hverandre, så det er på en måte alle er enige om at det er likt. Så jeg har veldig, veldig tro på den, det opplegget der. Mm. Så er det jo Mantorp med Nordkampen. Nå må vi endelig klare å slå de forbanna svenskene. Du må vinne i to år, eller? Du må vinne i alle gangene det har vært. Du må vinne i alle gangene, ja. Det tror jeg har vært, jeg tror jeg. Kjørt Nordkampen der to-tre ganger, tror jeg. Det er to ganger jeg kjørt Nordkampen der. Vi har andre plass to ganger. Så vi må virkelig... Ja, jeg gjorde jobben. Jeg slo ut han som jeg skulle, jeg. Så... Ja, jeg gjorde det, men de svenskene er noe harlinger, så. Faen, altså. Så vi må samle sammen de beste norske gutta. Vi prøver på det, da. Vi må ta en ringrunde. Ja, må det. Det er mye gromme gutter i Norge, så det er ikke noe... Ja, det er mye ferdinger til å kjøre. Det er gøy å... Så det er veldig bra. Driftingsporten er på vei riktig vei, tror jeg. Det er det. Var greit, eller? Kult! Ja, skal vi bare ta en sånn halvveis avslutning nå? Vi begynner på nytt. Ta bøse nå, vet du. Ja. Ja. Jeg bare klipper og limer, jeg vet. Ja, ja. Skal bare si hvordan den sola er. Da er den... Det blir sikkert ikke bra. Jeg vet ikke. Da har mikrofonen stoppet, tenker jeg. Neida. Tar den opp enda? Kamera tar opp. Opp. Da er den. Nei, men da bare sier vi... Takk for nå. Takk for nå, skal vi se. Ja, men det er bra det. Hyggelig på besøk. Takk for at vi kunne komme. Fikk liksom litt smaken på dekkrøyk og her nå. Åh, det er deilig å få sommeren litt i gang. Veldig bra. Vi får slenge med noen klipp fra litt kjøring i podcasten, eller hva skal vi kalle det? Jeg vet ikke, det er YouTube day. Nei, jeg driver med sånn daglig altså YouTube-greier. Ja, ja, det kjøper bra. Hver dag klokka 6. Så er det, det er ikke det grommeligste filmingen og sånn, men litt intervjuer sånn som det er, og kanskje vi kan ta med Andreas sitt en gang. Og, vi har pratet litt om det, du og jeg var litt spesielt, at det hadde vært gøy gjort mer, så det kan jo dere hjemme si om dere tenker at dere kan sette oss ned kanskje en gang i måneden, eller i hvert fall som et minimum da. Prate litt om siste gatebilhelgen, hva vi har gjort med biler, nye ting som har skjedd, nye ting kanskje for meg drift, eller at det kan være litt nytt kul greier for folk å følge med på. Ja, så folk som ser på nå, er dette her tøft med litt intervjuer og sånn, kommenter nede hva dere syns. Tommel opp eller tommel ned. Så får vi se. Hvis det er populært, så kan vi gjøre det mer. Absolutt. Vi har det grommeste studio i hele Norge, så det har vi faktisk. Ja, det her er helt sinnssykt grunn, faktisk. Sitte inne på et kontor eller litt rom. Nei, det her er jo helt verst. Det er jo kontoret med størst takhøyde. Det er fri høyde, for å si det sånn. Det er kjempekult, utrolig kult. Tusen takk for at jeg fikk lov til å komme og teste bilen. Bare hyggelig. Følg Øyvind Bogen i sosiale medier, folkens. Er på TikTok, Facebook, vi er overalt. Vi... Snapchat. Jeg skal prøve å steppe på game litt i år. Vi skal også ha samme media-crew på gatebil i år. Mm. Så det kommer til å komme utrolig mye bra innhold, håper vi, fra alle gatebilhelger og alt vi holder på med. Ja. Så vi håper at vi kan få løftet sporten litt mer. Det er det som er i hvert fall hele målet, at vi kan ja, få mer folk interessert, få større firma, større partnere, sånn som Sørby Utleie, SafeDrive, store selskaper som kan se gevinsten av det vi holder på med. Da. Det er en spektakulær, det er en kul sport, synes jeg i hvert fall. Veldig, veldig. Og det går riktig veien, synes jeg. Og vi er, Drifting Norge er veldig... På vei opp og frem. Utrolig bra. Veldig bra. Takk for det. Herlig. Prekast. Hei.